President, jeg vil si tusen takk for interpellasjonsdebatten. Og kan jo gjerne også føye meg til rekken av de som enige, som jeg sa i innlegget mitt også, om at det kommer til å bli et større behov for farmasøyter i årene som kommer, og at dette et område også som regjeringen satser på, særlig når det gjelder utvikling og forskning. Og så det to konkrete spørsmål jeg gjerne vil svare på, som delvis berørt i innlegget mitt. Det ene at vi sender regningen til andre land. Jeg mener at det en gal beskrivelse av det at deler av utdanningsbehovet i Norge dekkes i andre land. Det jo for øvrig heller ikke noe ukjent, det ser vi også på andre områder. Og meg bekjent så det heller ikke noe spesielt uetisk ved denne praksisen når det gjelder farmasi, men da skal jeg ta et lite forbehold om at jeg ikke har gått inn og sett på alle studielandene hvor norske studenter studerer farmasi. Når det gjelder Bergen så det nok også sånn at på flere forskjellige områder så har utdanningsinstitusjoner gjort det Bergen har gjort, nemlig brukt sine fullmakter til å opprette studier. Og jeg sier ikke at jeg har ikke noe prinsipielt mot at Bergen skal få, de søker jo da om en sånn særegen finansiering. Det kommer brev fra alle institusjonene hvert eneste år om ting de ber om utenom det ordinære budsjettprosess, eller ikke utenom ordinære budsjettprosess, men også utenom de større vanlige budsjetttildelingene. Og har ikke noe prinsipielt mot det, men det et rett og slett et prioriteringsspørsmål hvert eneste år. Og jeg vil jo anta at det også har vært svaret de foregående 15 årene. Så skjønner jeg at man nå utålmodig, men at det har da også vært andre regjeringer de foregående 15 årene, så helt ukjent med den problemstillingen. Og det svaret kan ikke man være hvis når man har sittet på Stortinget i mange år, men jeg setter som sagt pris på at det tas opp, og en god påminnelse, og også et fint signal til universitets- og høyskolesektoren om viktigheten av at de fremoverlent, og igjen en viktig fjær i hatten for Universitetet i Bergen, som da var fremoverlent og tok ansvar på begynnelsen av 2000-tallet.